Se folkens, vi har 9997 abonnenter. 9997. Hva synes dere gutta? Det her må vi få filmet. Men jeg skal bare ta meg ganske. Jeg skal høre hvordan du er, du bare må si at du er fint. Når du ikke er helt fint, men du bare ikke kan gå inn i det. Vi gikk ned til 96, hva synes du om det? Kom igjen da. Kuket som det. Åh, 98. Vi er så nære 10.000. Det er helt sjukt. Jeg skjelver sånn, seriøst. Jeg skjelver sånn med beina. Jeg sitter liksom... 99! Nå skjer det, faktisk. Nå skjer det. Men det er stor. Klokka er liksom 00:30. Og liksom, Olas, 10.000. Vi klarte det på 10.000. Hjertet er til alle som har abonnert. Åh, det er helt sykt. Jeg svetter. Det er 10.000. 10.000, folkens. Det er helt sykt. Tusen takk. Ja, folkens. Da var det 10.000 abonnenter, da. Hvis dere ser her, så står det 10.000 abonnenter. Som dere så i klippet før, så ble det litt sånn rage. For at, ja, vi fikk 10.000 abonnenter, som er liksom en... milepæl, som er dritheftig å få. Jeg snakker veldig lavt på grunn av at klokka er snart 1 på natta. For at vi gjør dette her med en gang. Så her har vi skinnemaskinen. Jeg prøver å gjøre sånn at jeg får det så langt som mulig med en skinnemaskin. For at jeg ser uansett på det som skinning, at man liksom har sånn så mye hår igjen. For at liksom, jeg kan ikke skinne meg helt skalla, for det går ikke, det kan jeg ikke. Så denne t-skjorta her er jeg glad i, så derfor tar jeg av meg den. Så setter jeg på meg en annen t-skjorte, som jeg ikke er så glad i. Og så kan vi ta et håndkle rundt den, sånn her. Og så starter det. Faen. Tar dere håndkle liksom bak stolen. Eller sånn bak ryggen min, sånn. Se, også det dere må gjøre da. Dere må liksom skru den på. Dette er litt skummelt, men greit. Siste minutt med hår. Greit, skal du prøve? Hva? Ja. Tekniske problemer, folkens. Faen, se på det her, da. Det er rett og slett ikke greit. Du, jeg kommer, da. Hva ser du nå? Sånn, folkens, da har jeg skint meg. Så, tusen takk for 10.000. Ja, folkens, da er jeg ferdig med klippen, og det ser sånn her ut. Hvis dere ser, så er jeg sånn helt skinnet på siden. Og så har jeg sånn dritkort hår på toppen. Det er sånn, jeg får nesten ikke tak. Jeg får akkurat tak. Først så skinte jeg meg på selve siden, nei, hodet, liksom over hele hodet med sånn greie. Men også funket ikke det noe særlig bra på siden, så derfor måtte vi... Så hvis dere ser det merke deg, jeg tror dere ser det ganske godt, ja. Det er fordi at vi hadde tenkt å skinne siden på... hodet mitt, men da tok mamma bare liksom og tok av alt, alle bladene og sånn, og bare tok bare maskinen og liksom... Og da ble det helt skalla, så jeg ble skikkelig redd.
For at jeg ville ikke ha det helt skallet. Så jeg ble sykt redd, men jeg synes hun klarte liksom å gjøre det litt jevnere, sånn som her. Her har hun liksom gjort det litt bedre. Men du ser det merket der. Og det kommer til å synes litt, men det får gå. Men jeg kan ikke skinne meg helt over hele hodet, sånn som kanskje mange av dere trodde, men jeg klarer det ikke, for da hadde jeg ikke tørt å gå ut blant folk, fordi jeg kunne liksom ikke sett meg selv i speil uten å liksom bli flau om meg selv, altså. Jeg ville på en måte klare å gå, jeg synes det her er litt flaut. Men liksom, jeg klarer akkurat å gå rundt med det her, så jeg synes det ble litt kult, men jeg kan ikke klare å gå blant folk helt skalla, eller sånn, med så lite hår, det klarer jeg ikke. Så, eller kanskje jeg kan gjøre det en annen gang, men vi sikter 7000, så tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Legg inn en tommel opp og abonner hvis du kjørte. Så snakkes vi i neste video. Unnskyld.